NPC leverer arkitekt- og ingeniørtjenester, prosjektadministrasjon, eiendomsutvikling og byggdata. Vi har kompetanse og godkjenning til å påta oss det totale ansvaret for både planleggingen og gjennomføringen av prosjektet. Våre kreative, dyktige medarbeidere utgjør et målbevisst og dynamisk team. De ser på hvert prosjekt som unikt og legger vekt på å imøtekomme kundens ønsker. Fra idé til ferdig prosjekt. Du kan stole på vår ekspertise.